بتاعته نانسي. Muji, poderia baiana, muji, ya, hei Ayana, Vaiana og Jana, det er så likt at mange ganger så tror du det der mener, når jeg sier Vaiana, ja det er sant ja, fine Jana, god pia, flinke pia, ja. Ha, fine Ninsi. Ninsi. Ja, ja, ja. Oi, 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 oi. Biter du på den fine senga? Hva? På den fine senga? Hva du sier, Lenny? Lenny finner pappa til alle sine valper. Ja, han så fin. Og så han så snill. Bare god. Ja, og flott, kar. Ja, flott, kar. Han kan bli kjent igjen snartest. Ja, vi skal fortsette å stille deg ut så klart. En sånn fin gutt som har to små sert, det må vi jo stille ut på. Stor sert utstilling. Ja, ja. Skjønner du til mor prater og skryter av det her, Lenny? Ja, jeg er så fin gutt.